Vi som har jobb, vi betaler jo skatt til staten og kommunen. Og en ting som de gir tilbake, det er viktige tjenester som vi trenger. Og i denne videoen skal jeg dekke noen av de viktige basistjenestene som vi får av stat, fylkeskommune og kommune, som gjør det mulig for oss å bruke tiden på andre ting. En viktig tjeneste er veier. Og vi har en del ulike typer veier. Vi har tre typer veier i Norge. Vi har riksveier, og vi har fylkesveier, og vi har de lokale veiene. Riksveier er veier som går veldig langt, og hvis vi ser her, så har vi en vei som kommer utenifra her, sannsynligvis fra en annen by. Dette er en motorvei som da går inn til byen min her, og som går forbi byen min, og ut av byen min igjen, og sannsynligvis videre til en annen by. Og dette er ofte sånn riksveier fungerer. De går ofte over lange distanser, ofte gjennom hele land og store områder. Og dette kan for eksempel være motorveier eller europaveier. Og disse veiene har ofte navn som E6, E18 eller Riksvei 159. Ofte enkle tall og bokstaver. Og disse er det da staten som ansvarer for å vedlikeholde og for å bygge. Så har vi også fylkesveier, og dette er veier som går over lange distanser også. Og det kan være veier som går mellom byer, for eksempel denne her, som går fra dette tettstedet her over til den store byen her. Eller jeg har også en vei her som går fra denne motorveien ut til dette tettstedet her. Så det er ofte veier som går mellom byer. Vi har også de lokale veiene, som for eksempel her oppe i industriområdet her. Så har vi veier som går mellom husene og mellom industriområdet her. Og det er ofte hvis vi skal til skolen, eller vi skal på butikken, eller vi skal hjem, så reiser vi ofte på mange av disse lokale veiene. Og disse har jo ofte sånne koselige navn som Alexander Kiellands gate, Eventyrveien eller Storgata. Og disse er det kommunen som har ansvaret for. En annen viktig oppgave som kommunen har ansvaret for, det er å skaffe innbyggerne vann. Det bruker vi jo til matlaging og til å dusje og til å vaske opp og sånne ting. Og her har jeg satt opp noen vannpumper i den byen som jeg har laget, som pumper vann opp fra elven. Men du kan jo pumpe ut vann fra elver, sjøer, og du kan også for eksempel lage vanntårn som samler vann fra regnvann som kommer ned fra himmelen. Det du også trenger er noe som pumper vannet inn til innbyggerne. Og hvis vi ser det ovenifra her, så ser vi at det er lagt vannrør under bakken her, som går bort til husene. Og da er det jo mye vannrør vi må ha, for vi må jo dekke alle husene og alle bygningene i byen vår. Og det er det da kommunen som har ansvaret for. Og så er det slik at vi har da vannrør, som er det blå, og så det turkise, det er kloakkrør. Og det er jo noen som kommer inn, og da er det noen som må gå ut også. Så alt som går ned i toalettet vårt, det kommer jo ut i kloakken. Og da har jeg her noen sånne ting som lar kloakken komme ut igjen, nemlig noen rør. Og her går kloakken rett ut i elven, og det er ganske vanlig. Her er det ganske skittent, men man kan jo også legge til for eksempel et renseanlegg som gjør at kloakken som kommer ut er litt renere. Og det er også renseanlegg ofte forbundet med de pumpene som pumper vann inn. Vi vet jo også hvor mye søppel det blir bare i løpet av noen få dager. Og da er det viktig å ha kommunen som er så snille. De kommer og plukker opp søpla, de resirkulerer den eller tar vare på den.
Og her i denne byen så har jeg bygd noen resirkuleringssenter hvor du ser at det er forskjellige beholdere og konteinere til ulik søppel. På den måten så kan man sortere søppelet og sende det ut eller bruke det på nytt igjen. Men man kan jo også for eksempel bygge en søppeldynge, rett og slett, som er en søppelplass hvor alt blir kastet i en stor haug. Det er en mulighet. Eller så kan man lage et forbrenningssenter hvor søppelet blir samlet inn til et stort forbrenningssenter hvor de brenner søppelet. Altså, søppelet blir jo borte, men det skaper en del forurensning. Samtidig så kommer det strøm ut av den bygningen som innbyggerne og husene i byen kan bruke. Eller så har du da resirkuleringssenter hvor man sorterer avfallet og man kan bruke det på nytt. En siste oppgave som jeg har lyst til å ta for meg, det er strøm. Og det finnes jo ulike måter å produsere strøm på. I denne byen så har jeg tatt for meg to typer. Det er her atomkraftverk som produserer mye strøm, og som er en trygg energikilde. Men hvis det skjer noe galt, så har det store konsekvenser. Men det har sjelden skjedd. Så har jeg også satset på en annen type energi som vi har her borte, nemlig vindkraft. Og det er en ren type energi som produseres av naturlig vind. Man kan jo også skaffe energi ved å bruke kullkraft. Det er veldig vanlig i Europa og andre steder i verden. Ellers kan man forbrenne olje. Det er litt samme type. Man forbrenner jo også kull, og det skaper varme og energi sammen med olje. Så har du en ting som vi bruker mye i Norge. Det er nemlig vannkraft, hvor man lager demninger ved store elver eller innsjøer, og hvor vannet går gjennom demningen og snurrer på Og som snurrer på noen sånne ting som jeg ikke husker hva heter akkurat nå. Som lager kraft. Så har du jo også solceller, solkraft og også atomkraft, da, som jeg snakket om. Men i Norge så er det slik at det er f.eks. Hafslund, Fjordkraft, Norges Energi eller Agva, da, som produserer kraften. Mens det er staten som legger opp nettet som frakter kraften ut. Men det er altså private selskaper i Norge som produserer det meste av kraften. Og et eksempel her kan vi se. Her er det strømledninger mellom denne byen og denne byen som frakter kraften mellom. Og det har jeg også måttet gjøre her oppe, hvor vi har atomkraftverkene. Fra atomkraftverket så går det da ofte under bakken til de bygningene ved siden av. Men når vi frakter det over lengre distanser, så legges det ofte i ledninger over bakken fordi det er billigere. Og så går det helt opp til denne industribyen som jeg har her oppe. Så hvis du lurte på hva skattepengene til mor og far, eller hvis du har en jobb selv, hva dette går til, så er det jo veier. Det er vann og kloakk. Det er søppel, og det er tilgang på strøm. Så hvis du ikke har lyst til å frakte søppelet selv, produsere strøm selv, bygge veier selv og skaffe vann og bli kvitt kloakken din selv, så burde du være veldig takknemlig for at staten, kommunen og fylkeskommunen gjør dette for deg og bruker skattepengene dine til dette. Dette mener jeg i hvert fall er godt anvendte penger. Dette er en viktig beskjed fra lektor Amundsen. Hvis du likte denne videoen, så se en til, da. Husk også å subscribe til kanalen, sånn at du får beskjed om når neste video kommer ut. Fortsett å studere, fortsett å dyrke kunnskap.